Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg har altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men det du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i dine bygningen, fatter du? Forut. Thank you.
verantwortlich. Wir haben einige gute Soldaten verloren. Leute!
må være her I nærheten. Redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skalet I deg? Nei. Vi bare våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra. Skynd deg. Det kommer noen. Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Bare en til.
Lastebilet. Nå med sjansen. Fort! Før de kan seg fra Buro. Vi følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Står du? Granate!
For deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve. Nei, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremover, Solveig. Vakna opp! Du
Idrissa! Som du kan se i de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri må tyske. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det her det distribuerer tungtvannet. Denne kommer jeg til å trenge. Bare to steder igjen nå.
Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe under bakken. Den metalldøren. Det her, jeg må ødelegge alt. Der kaien. Tyskerne oppover tungtvannet der. Var det tungt? Granate im Anflug!
det bør holde. Det mer igjen. Jeg må komme inn I bunkeren. Ein alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser
Kein Schritt weiter! Jeg er så stolt av deg, Solveig.